Hey mate, how you doing? I'm good, mate. How are you? Yeah, I'm good, thanks. Have you seen my latest vlog? It's awesome. You should totally do tutorials now. Really? You think so? Yeah, but you should do them in Norwegian. In Norwegian? Huh. Yeah. Okay. Thanks. So, my friend just told me that he thinks that I should do tutorials on YouTube. So, I guess I should. But he also told me to do it in Norwegian. So, Norwegian, let's go. Velkommen til første opplæringsvideo på norsk på denne kanalen. I dag så skal vi gå gjennom en overgang som jeg kaller øyeovergang, hvor vi bare går rett inn i øyet, zoomer gjennom masse ting, og så bare ender vi opp på en helt annen plass, i dette tilfellet Thailand. La oss se på den overgangen. Welcome to Thailand. Let's have some fun. Dette altså det vi skal jobbe med i dag. La oss hoppe rett til redigeringen, and see what's behind the eye. Det første vi ønsker å gjøre, det er å velge ut de klippene vi ønsker å bruke. Og i det eksempelet her så ønsker vi at klippet skal gå inn i øyet, og derfor har vi et nærbilde av øyet her. Første vi gjør er å gå til begynnelsen av klippet, velge en keyframe på 100%, gå til slutten av klippet, velge en ny keyframe på 480%, og her ser du at vi velger den noen keyframes før, så ikke helt på slutten, men nesten. Det neste vi ønsker å gjøre, det er å gå og legge på en maske, og da ønsker vi en rund maske som kan være rundt øyet. Da tilpasser vi den til størrelsen på øyet, klikker på Invert Mask, så vi får den på den måten her. Så zoomer vi inn og tilpasser størrelsen. Opacity justerer jeg litt her, men det trenger vi ikke å tenke så mye på foreløpig. Det viktigste her er at vi velger en keyframe for hvor vi ønsker at maska skal begynne å vises. Det gjør vi her. Og så kan vi øke den utover hvis vi vil det. Fjerne feather for at da gjør det enklere å se hva som er størrelsen på maska. Og så fortsetter vi å justere til vi er fornøyd. Så trykker vi transform, convert to points, og lager keyframe på både control points og plassering på maska, som gjør at maska vil feste seg på hver keyframe fremover. Og da klikker vi oss bare frem og tilbake her, og ser at vi justerer maska ut fra hvert klipp. På den måten så vil maska holde seg på samme plass gjennom hele klippet. Neste steg er å velge de klippene en ønsker å ha etterpå. Og da ser den her, jeg har lagt opp mange klipp, før vi legger den maskeklippet over det første klippet vi ønsker å ha. Da ser vi at maska er litt for gjennomsiktig. Vi ønsker ikke at den skal være så synlig i øyet. Dette kan velge selv hvor mye en ønsker, men jeg ønsker ikke at det skal være så mye. Jeg ønsker at du skal så vidt se det inn i øyet. Så klikker vi på B, som gjør at det blir en kutter, og kutter klippet akkurat til det starter, sånn at det blir to separate klipp. Vi markerer alle klippene, trykker på Change Duration, og klikker på tallet 3. Da blir det lik lengde på alle klippene, altså 3 keyframes. Det neste vi gjør, det er å gå inn på det første klippet, lage en keyframe på begynnelsen, gå 2 frames frem, velg 200%, så markerer vi klippet, kopiere det, og så markerer vi alle de andre klippene, trykker på Edit, Past Attributes, og da har vi sørget for at vi får en zoom-effekt på alle klippene. Så ønsker vi å få til en ekstra kjapp zoom på slutten av øyeklippet. Da legger vi på en zoom-in 1 fra Right Angle. Dette er en effekt som en må laste ned. Så ser vi det at øyet var ikke helt midtstilt, og det ønsker vi, og da velger vi å sette en keyframe på starten av klippet, sånn at vi starter på 0, og så går vi til rett før zoom-effekten starter, og velger nye punkter, og bare tilpasser sånn at klippet og øyet blir i midten.
sånn at zoomen går rett inn i øyet, sånn som vi ser at den gjør her. Da ser vi at klippet under går litt utover øyet, det ønsker vi ikke, så da tilpasser vi med litt minus på feather, som gjør at det blir en bedre look. Neste vi gjør å legge på en liten blur over akkurat zoom-in, sånn at den får en litt kul effekt akkurat i det man zoomer inn. Så legger vi på siste klippet, det som vi avslutter med, og her også så må vi ha på en zoom-effekt akkurat til det, så vi legger på en keyframe på starten med 100%, og så klikker vi oss 2 frames fremover, og velger 125%. Det neste vi må gjøre å legge på en prism-effekt på alle klippene, sånn at den får en litt ekstra farge og opplevelse av at den går gjennom nå. Da legger vi den på det første klippet, kopierer, og så markerer vi alle de andre klippene, edit past attributes som i stad, og vips, så har vi de samme effektene på resten. Så må vi legge på en prism også på det øyeklippet, og her ønsker vi ikke å ha den på hele klippet, så da går vi på noen frames før, velger amount på 0, og så går vi litt frem igjen, og velger en amount på 10. Så går vi på det siste klippet, gjør det samme der, sørger for at det er 10 fra starten av, og at det blir 0 akkurat det vi ønsker. Da har vi kommet så langt at vi har noe sånn som det her. Welcome to Thailand. Neste vi gjør, det å justere lydklippet. Vi klipper til klippet, sånn som vi ser her. Legg på en muffle-effekt, som gjør at vi får en lyd som høres sånn her ut. Så legger vi på en liten blur på hele klippet, som gjør at vi får en ekstra effekt av at nå går fort gjennom. Det siste jeg gjør, det å legge på noen lydeffekter for å skape litt mer dramatikk i overgangen, og da har jeg valgt å bruke noen whooshes og en movie projector og en riser. Her står den fritt til å velge akkurat det den vil. Når den har fått på plass det, så er klippet ferdig, og overgangen skal se sånn her ut. Welcome to Thailand. Let's have some fun. Og der vi ferdig med overgangen. Jeg håper du likte, jeg håper at du lærte, og jeg håper at du ønsker å abonnere på kanalen. Del videoen, vis til andre at her kan man lære videoredigering på norsk. Og kom gjerne med innspill på hva som er bra, hva som kan bli bedre, og ikke minst, hvilke ting skal vi lære neste gang. Snakkes!